Jeg heter Linnea Kallgraf, jeg er 26 år, og jeg har valgt å bli mediedesigner fordi at jeg har alltid vært veldig interessert i det visuelle. Jeg har lyst til å kunne jobbe med dette videre, både analogt og digitalt. Når jeg er ferdig, så ser jeg for meg at jeg kommer til å jobbe med det visuelle for nettsider, for eksempel. Jeg vil gjerne lage illustrasjoner for magasiner, logodesign, foldere, plakater og sånne ting. Jeg velger å toppe min utdannelse med et år her på IDF-skolen, fordi at jeg har fått høre så utrolig mye positivt om skolen, og jeg merket det når jeg kommer her også, at skolen er jo ikke bare fokusert på fagene, men de er også fokusert på å hele tiden være veldig aktuelle i de tingene de lærer. Klassemiljøet er veldig sammensveiset. Vi er veldig flinke til å gi hverandre konstruktiv kritikk. Vi er veldig flinke til å hjelpe hverandre hele tiden. I motsetning til andre skoler jeg har gått på, så merker jeg det at antall timer, og spesielt antall timer lærerne er tilgjengelig, er mye høyere her.